sies at mer enn 60% av alle hunder nå til dags overvektige. De faktisk blitt tjukke, feite. Det ikke så innmari lett å være hund når det vi menneskene som bestemmer alt hva de spiser. Og det som ofte skjer jo det at vi gir de alt for mye i forhold til hvor mye energi de bruker. Og så glemmer vi noen ganger også at de hunder, og man ser på de som små mennesker i pelskopper. Og det ikke å anbefale. For en overvektig hund kan få veldig mye plager og sykdommer, så det noe du absolutt vil unngå. Men hvordan det du oppdager, eller hvordan ser du at hunden din overvektig? Kanskje du tenker at det jo helt opplagt, men det ikke det. Jeg har opplevd alt fra folk som kommer med hunder som opp til 10 kilo overvektige, hvor folk ikke da engang tenker på at den overvektig. De tror den har stor pels, de tror den har tynne bein, de tror hunden har lite hode. Ja, det finnes ikke grenser på hvor mange unnskyldninger eller hvor mange forklaringer folk har når det gjelder å ha en overvektig hund. Men saken Einar, at du tjukk, så du tjukk. Og det som bra for deg i dag, at jeg vet, bare ved å kjenne litt på deg, jeg trenger ikke å veie den engang, så vet jeg det at du helt passe. Og det var jo veldig godt. Og hvordan vet jeg at han helt passe? Jeg ser faktisk ikke så veldig mye på vekt. Det kun når jeg vil slanke hunder, hvor jeg da systematisk veier hundene etter å ha etablert at de overvektige. Det jeg kjenner på, jeg ser med en gang på Einar at han, for det første så ser jeg at han har midje. Og ja, bulldogger, rottweilere, de skal ha midje, de skal ikke være firkantet. Så han går inn på midjen, og på toppen av ryggraden, helt nederst på ryggraden, så skal du kjenne at det en ryggrad. Det knotter oppe på ryggraden her. Du skal ikke se de, for da bikkja for tynn, men du skal kunne kjenne de ved å trykke litt ned, og det betyr at da det ikke så mye fettlag under huden. Og så skal du kunne kjenne ribbena gjennom huden. Kjenner jeg? Ja, jeg kjenner. Men det veldig ofte et veldig enkelt grep og et veldig enkelt tips, hvor hvis du vil vite om hunden din overvektig eller ikke. Bare kjenn på ribbkassa, kjenner du at det forskjellige ribbein uten at du må klemme hardt, veldig hardt, så hunden din akkurat passe. Hvis du kjenner at det bare en flate uten fordypninger, så nok Fido litt grann for tykk. Og klarer du å sette middagstallerkenen din opp på ryggen her, og den flatet seg sånn ut, da må du ta deg sammen, og vi må snakke om å slanke oss. Nå Einar jo et nydelig eksempel på en gutt som helt perfekt. Han kjempefin form, og ikke det bra å høre? Så det tydelig at han får akkurat passe matmengde i forhold til aktivitetsnivå. Og jeg ser jo også på hudkvaliteten hans at han får den riktige type diett. Det avslører seg på 2 forskjellige ting, om de får riktig mat. Enten blir de for tykke, eller så får de også da dårlig hud. Det en god indikasjon på om de får riktig mat og riktig mengde mat. Det var bra nyheter det, Einar. Hva syns du? Det synes jeg var veldig bra, du som var så glad i hundesjokolade. Så for å bare summere kjapt, ikke være i fornektelse på at hunden din overvektig. Ta det på alvor. Jeg kan jo være enig at noen ganger så kan de være litt søte når de litt runde, men det faktisk nok så farlig. De kan få alvorlig sykdom av det. Så ta deg litt tid og kjenn på hunden din. Hundesjokolade til. De synes jo det veldig godt. Jeg lurer på hvordan det smaker. Kanskje jeg skal smake. Har det smakt? Ja. Åh. Ja, nice.